God fredag. Velkommen til platteslippdag I din lokale plattebar. Denne helt spesielle dagen. Vi starter med Jason Isbell. Jason Isbell. Endelig her. Ja. Amerikana? Ikke nå lenger. Skal vi flytte på han? Nei, han skal stå I Amerikanamunken. Han skal det. Ja, dette amerikansk rock på sitt fineste du verden. Han blitt en av verdens største artister, ja. I sjangeren rock I hvert fall. Han brukes veldig ofte som et eksempel på at artister kan ha en karriere uten å ha hverken hits eller radiospilling. Jason Isbell nå så stor at han skulle egentlig spille I Spektrum nå I høst. Mm. Og han har laget en platte som gjør at vi forstår hvorfor han fanner så bredt. Det jo helt sjukt bra og liksom allmenngyldig rock. Ja. Dette Jo innfrir innenfor den sjangeren som Ryan Adams beveget seg I en periode også, men Isbell har blitt enda større, skjønner du, han skriver jo fryktelig godt da. Han skriver fryktelig godt. Stor tekstforfatter og med en sånn emosjonell touch I stemmen som du kan løpe etter. Og så låter det så himla lekkert. Ja, veldig bra. Bra jobba. Ja. Bra jobba også fra Sleaford Mods som har laget en samleplatte. Mm. Trenger du samleplatte med Sleaford Mods? Ja, det gjør du, for det masse singler som du ikke har råd til. Og som de har tatt med her. McFlurry og Jobseeker og andre favoritter. Jason Williamson, også en stor tekstforfatter. Fantastisk tekstforfatter. Sjeldent forvekslet med Jason Isbell. Det skal du få vite mer om. Mm. Men han veldig god. Kommer du hit og handler I Sleaford Mods, så skal du få med Sleaford Mods bokmerke. Ja. Og Sleaford Mods klestremerke. Med et pissoir på. Ja. Dujam. Flott. Her har vi noe skikkelig gøy her som også. Vi har holdt på med en stund, og vi har vært med vi med på å utgi denne lille singelutgivelsen her, med Eivind Stakstrud. Eivind Stakstrud en stor helt for alle som, ja, som liker rock her I Norge. Han gitarrist I Raga Rockers, det har han ikke vært hele tiden, men han startet I bandet Easy Riders, som Michael Krohn sitt andre band. Ble med I Raga Rockers og også mange år bak seg I Los Plantronics. Ja. Så dette helteband, og Eivind blir jo veldig ofte... Akka med Big Balls også? Jo, det riktig. Han har hatt kloa si borti veldig mye forskjellig. Studioinnspillinger, han en fyr du kan ringe hvis du vil ha noe fett gitarspill. Men han har aldri gjort noe solo, så vidt vi vet. Dette ikke akkurat solo heller, for han har med seg et all-star-band. Og hvem disse all-stars? Jo, det ingen enn Jim Jones. Jim Jones fra The Hypnotics, og ikke minst Jim Jones Review, Oslo helter. Og det mulig, James Burton. James Burton, legendariske gitaristen, som spilte med en viss Elvis Presley. Mm. Og Graham Parsons. Ja, ikke sant, ikke minst. Peiling. Telekaster himmelen. Inntektene fra den singelen skal for øvrig gå til James Burton Foundation, så uten at vi helt vet hva James Burton Foundation bruker penger på, men veldig ledighet. Mm. Veldig, veldig kult opplegg. Fet garasjerock på side A. Litt sånn surfaktig instrumental på side B. Låta heter Elvis Fleksnes, komplett med Fleksnes-sample. Og det må man elske. 100x på svart vinyl og 100x på oransje vinyl. Dette må du ha. Stakserud, han øver av og til på Nesodden med noen venner og band ja. Der. Og når jeg møter han på båten, vet du hva vi pleier å snakke om da? Nei. Stones bootlegs. Det ser du. Mm. Nasty music. Ja. Prater om Stones. 23 minutter. Det skal komme et Stakserud All-Stars album på et eller annet tidspunkt, kan vi avsløre. Det veldig gleder vi oss helt vilt mye til. Her der. Første smakebit. B.B. King cover på side A. Elvis Fleksnes på side B. Mm. Takk til Stax. Takk til Stax. Stax og Stax. Det herlig. Moses Sumney. Ja. Vi sa det forrige gang, han kom til å være svær, og så ble han svær, gitt. Ja, han ble svær. Ja, vi fikk rett. Hans nye plate heter Græ. Græ. Greit. Ja, det har blitt liksom sosialt akseptert med norske tegnsettinger og bokstavering på amerikanske album. Emosjonell elektro-soul med litt sånn, hva skal jeg si, Anthony Anna Johnsons vibber. Ja, og dette jo på en måte det som både R&B-folket, der ute, og Bon Iver-folket kan samles om. Det en god idé. Da samles de ofte på Øya-festivalen, og han spilte vel der I fjor. Gjør det. Ja. Flotte greier. Sinnssykt produkt, Agit. Veldig lekkert. Det var lekkert. Ja, greit. Mer musikk I samme sjanger. Ja. Denne gutten her, jeg tror vi kommer til å bli veldig stor I år. Mm. Perfume Genius har liksom vaka litt I vannskorpa, har vært en sånn kritikerfavoritt og liksom godt bevart hemmelighet. Nå har han laget en sånn platt som designet for å liksom
funke? Ja. Det jo emosjonelt dirrende. Dirrende. Men man hadde med seg på en platte her, det var sånn vilt stjernelag. Ja, Jim Keltner. Pino Palladino. Produsert av Blake Mills. Blake Mills har produsert platta. Ja. Og det jo låter jo mer fokusert og hva skal man si, enn før. Og sjukt fin lyd på det. Gåsehud, kjøp det her. Ja, vi har mye gåsehud i dag. Dette var sånn gåsehudmusikk. Vet du hva jeg får gåsehud av, eller? Hva tror du? Ja, det tror jeg vi har foran oss her. Ja. Det en ny platte til Einstürzende Neubauten. Einstürzende Neubauten. Alles in allem. En, som forventet, en fryktelig vakker plate med veldig lite bråk. Disse, det jo 40 år siden, de perfeksjonerte støyrocken sin. Og nå det mye, mye roligere ting, men jækla fine opptak. Veldig, veldig fine opptak. Det ryktes at det sjukt bra lyd på den platten her. Ja, helt enormt flott lyd. Og Blixa, som jeg så i Moss, ikke fordi at jeg og han hadde en avtale, men fordi jeg kjøpte billett til konserten hans i Moss, var det tidlig i år, eller var det så lenge som... Blixa i Moss, ja. Blixa, sammen med han italieneren, Thea... Ja. Det var kjempebra! Ja. For en type. Han klager på maten, men ellers, lite å utsette. Veldig, veldig bra konsert. Og alle sin alle, nye Einstürzende Neubauten, veldig vakker. Jeg kan jo ikke så mye tysk, og det gjør ikke så mye. Det kommer også en boksvariant av den her, som sikkert bare litt forsinket, men ja, kan forhåndsbestyrelse. Jeg lurer om jeg skal gå for den, for der det 169 sider med Blixas egne notater, som jeg ikke kommer til å skjønne noen ting av, men på tysk? Jeg vil gjerne ha det. Jeg håper det. Håkan Hellstrøm. Endelig tilbake. Mm. Med Bjørn Olsson, som han jo har laget platte med ganske lenge, og en annen Patrick Snubbe, som han sikkert har laget platte med ganske lenge også. Og så det vel ikke så veldig lenge før Pete Townsend ringer, ja. For det han, de skylder han noen penger. Bob O'Reilly-penger, tror jeg. Så det liksom frihetsrock-platte. Jeg har ikke hørt den, det litt sånn pinlig. Men det røverrock, litt sånn frihetsrock, stjert fra andre. Det litt gøy, og Håkan gjør jo det bra da. Han gjør det mye bra. Yes, ja. Han fri. Heia Håkan. Heia Håkan. Jeg har møtt han også, ja. Ikke på Nesoddbåten. Det mange som misunner. Vet du hva han snakket om da? Nei. Judas Priest. Se det. Ja. Som han jo gjør. Som han gjør. Han snakket om Judas Priest, og han sa, jeg ville ha sånne bykser, men jeg fikk ikke for min mamma. Nei, ja, ikke sant? Håkan og Priest. Strokes-platte er endelig her. Mm. Den jo helt vilt bra. Jeg hadde lave forventninger til dette produktet her, men dette jo en Strokes-platte som viser at det går an å drive med sånn hipster-rock gjennom 10 år, og fortsatt liksom på et eller annet vis modnes, selv om det verdens døveste ord, så dette en platte som viser at det formatet til Strokes funker fortsatt. Og låtmessig synes jeg dette noe av det beste de har gjort. Helt vanvittig fin platte, rett og slett. Rick Rubin. Det han som har gjort han det? Han har gjort det. Mm. Dette da? Dette The Butter Tones fra Los Angeles. Også på vis, hva skal du si, beslektet med Strokes i hva slags type band de har, men og ikke så jassete som man skulle tro. The Butter Tones. Og her ligger det faktisk et lite kort inni, ja. Og det betyr at vi spiller Jason Isbell eller Jason Williamson. Andreas Lein Jakobsen, da skal du gjette, siterer jeg Jason Williamson, eller siterer jeg Jason Isbell? Ok, vi prøver. Smell of piss is so strong that it smells like decent bacon. Dette Steve Amons, dette Jason Williamson. Veldig bra, Andreas, du går videre. Ja, flott. Takk. Gå videre med denne da. Bra. Fortell. Her er lukten av rock. Helt påtagelig på Cosmic Voodoo Tribes nye plate, som som heter rett og slett Let's Rock the Fuck Out. Mm. Og det vel en slags samleplate med litt sånn odds and sods. Ja, det vel ikke ting som har vært gitt ut før, men det ting som vi har skrapet opp av gulvet på det øvningslokalet. Det låter jo veldig godt. Ja, ja. Det ikke sånn sett nytt album. Og så det en ting som helt galt, det vil si, vi burde egentlig si var, for det innen denne videoen denne her kanskje utsolgt. Men hvor fort det veldig. Men her viser vi frem platter som blir utsolgt da, så husk det. De blir revet bort. De blir revet bort, men vi ikke langt unna på BigDipper.no, så du kan bestille platter der. Fort da gjør det. Ja, så har vi en veldig hyggelig sak, og det som vi skal fortelle om, litt sånn underholdnings... messig, og det at for vi med
Vi med. Vi med på en podcast som heter Jerngrep, som laget av Per Olav Ravlo og Stig Johan Nordahl. Det en veldig flott podcast om liksom klassisk heavy metal egentlig. De hadde, bare for et eksempel hva de driver med, så hadde de en sånn lang gjennomgang av denne platta her, som jo regnes for å være en av metalhistoriens aller, aller viktigste utgivelser. Den går de grunnig gjennom. Og, men vi var ikke der for å snakke om metal primært, men kanskje mer om episoden heter Vinylens tilbakekomst, som vi med på. Der undertegnende og Eirik, som står bak her, som snakker, og vi forteller litt om Schappas historie. Vi forteller om hvordan vi ser på vinylformat, fremtid og fortid og så videre. Ganske mye om, liksom, for de av dere som interessert I å høre litt om oss. Jeg altså, det. Du Dette her kan jo ting som du kan masse om, Andreas. Ja, altså, og Eirik, hvor finner jeg det? Du finner det på Apple Podcast og Spotify, egentlig, hvor du egentlig hører på podcast, så søker du opp Jerngrep. Vi skal få logoen opp her. Og... Det bare å sjekke ut. Det times toppunderholdning. De har masse fine episoder som ute, og anbefaler sterkt at folk sjekker ut det. Jerngrep. Jerngrep. Ja. Andreas, fortell om Buskabulla da. Jo, dette hørte jeg på tidligere uka. Veldig kult band. Nå har jeg helt glemt hvor de fra. Kan det være Brasil eller noe sånt? Det kan være Brasil. Ja. Veldig, veldig fet. Litt sånn sommermusikk. Sånne musikkvideoer av de. Der står de på stranda og spiller ganske konsekvent. Litt sånn, det høres ut som... Jamie XX møter Kruang Bin eller et eller annet sånt veldig sånn dansevennlig lett og nydelig popmusikk sunget litt sånn grimes på stranden fikk jeg også litt følelse ja, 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 absolutt og sunget på portugisisk og dette her noen besnærende kule greier som vi skal høre på og været blir varmere det skal vi Hani El Khatib har tidligere laget sånne garasjerockete, altså blues møter punk-type plater da. Og nå det produsert av han som heter Leon Michels L. Michels Affair fyren, som har fingret opp I ganske mye rart egentlig. Så det litt mer som funky kanskje, eller? Ja, jeg vil si litt mer lavmelt på en måte. Hani El Khatib, og her ligger det sånt lite kort, og det betyr at vi spiller Jason Williamson, eller Jason Isbell. Og igjen? Deltaker nummer 1, Andreas Leine Jakobsen. Okay. Det Jason Williams? Elfsen fra Sleeper Boss eller det Jason Isbell? It gets easier, but it never gets easy. Dette må ha Isbell. Det riktig. Riktig, ja. Da hører vi isbilen I bakgrunnen, og det betyr at du har vunnet en platte med Avishai Cohen. Vant den her. Den jo, det flaks, men den jo veldig, veldig flott platte. Avishai Cohen, ny platte på SM. Han har jo da sitt band Big Wishes med her. De spiller en blanding av egne komposisjoner og gjør coverlåter også. Teardrop med Massive Attack I en fantastisk versjon. Og Månesinnsonaten av selveste Ludwig van Beethoven. Oi. Og trompet. Ja. Lekkert. Det den ene. Ja, det trompet av Avishai Cohen da, dette da. Det trompet I motsetning til han som spiller bass. Ja, det hvert fall to. Vi blir for like forvirret hver gang. Det vanskelig. Det ikke lett. Watkins Family Hour. Strengt at ikke helt ny, men den ble jo solgt I forrige uke fordi at vi spilte på butikken. Veldig bra. Det dette også type som folk som har hørt hjemme I country-bunken vår, men som nå singer-songwriters. Og variert platte. Ja. Ja, sjekk ut Watkins Family når du ferdig med å høre på hjernen. Podcast. Jerngrep. Her har vi noe som du likte veldig godt, Jakob. Jess Williamson må ikke forveksles med Jason Williamson. Veldig fin plate. Det som har vist seg at den norske Nordicana-bølgen har nå blitt så stor at den har gått internasjonalt. At folk I USA har begynt å lage musikk som kan vinne om Og dette skjer da før den amerikanske filmen om norsk amerikana ferdigprodusert. Vi regner med at norsk amerikana kommer til å bli det dominerende, eller nordicana. Nordicana, ja. Kommer til å bli det dominerende musikkuttrykket på den andre siden av Atlanteren når den filmen kommer ut. Der blant annet Norden Bell og Jørgen Vålandsmyr og litt sånn forskjellige... Unnvei Ås. Malin Pettersen. Du sa vel lett og slett at dette her Ja, hun
Amerikas svar på Unnvei Ås. Nå virker vi I flåste, men det noe med stemmen som litt likt, og det en kvalitet. Absolutt. Veldig fin plate. Fin plate. Veldig fin. Og så det en ting som felles på ganske mange av de amerikanske Nordicana-platene, at det gjerne en låt eller to, hvor de tenker liksom Fleetwood Mac. Ja. Og det alltid spennende å høre folk som prøver å fange Fleetwood Macs om. Ikke sant? Hamilton Lighthouser fra The Walkman. Det en stund siden Walkman var aktive. Hamilton Lighthouser har blitt et navn på egen hånd. En veldig, veldig fin og velprodusert sing-songwriter-plate. Han ganske svær, han tror jeg, USA. Det tror jeg også. Absolutt. Hamilton Lighthouser. Navnet skjemmer ingen. Den har jeg ikke hørt. Hazel English. Jo da, det har du. Nei, okay. Dette er indie rock på en måte, sånn som mye av indien her. Og hun, Colleen Green, vel den innenfor denne sjangeren som jeg aller mest glad I. Ja. Så hvis du glad I, kanskje til med sånn Waxahachie, men liker det litt mer poppe, så vel Hazel English noe å sjekke ut for deg. Og inni her så ligger et lite kort, og det betyr at vi spiller Williamson eller Isabel. Ja. Og deltaker nummer 11, Andreas Leine Jacobsen. Sonic Youth fan, MBV, if you like feedback so much, why don't you get a job at the council? Det Jason Isbell eller Williamson? Nei, det Jason Isbell, dette Jason Williamson. Det helt riktig, Jan. Veldig bra, du har vunnet et Sleeper Mods klistermerke. Flott, og, tar jeg med meg. Og den? Ja, det flaks igjen, for dette også et veldig bra album. Ja. Jerry Paper et alias for en Stones Tour-artist, jeg tror det heter Nathan Luke. Eller et eller annet sånt, jeg husker ikke hva han heter. Som normalt lager litt mer sånn quirky hip-hop beats musikk, men her lager han litt sånn AOR, West Coast, tidlig 70-tals sound, litt sånn Steely Dan vibbe på noe av det, litt big, ikke Big Star, men Bad Finger, litt sånn melodiøs og fin pop-rock. Ordentlig sånn Steely Dan-fot, jeg lurer på om han gjør veldig mye sjæl. Og så gjør han det selv, det tror han gjør. Jeg tror han gjør det. Men det låter ikke så skramlete som Ariel Pink, som jo også kan bevege seg litt I sammenlandskapet, men som litt sånn spilt inn I en skuff. Dette her låter litt større. Besnærende fyr. Besnærende fyr og veldig fint cover. Ja, synes jeg også. Her har vi noe veldig, veldig bra. Det var gøy. Så, og dette litt, vi litt over samme sjanger på et eller annet vis. Den da gitt ut på Fat Possum, som jo mer kjent for litt mer garasjerock og blues-aktige ting. Men dette Cassowary, og vi måtte, da vi googlet den artisten, så kom det opp bildet av verdens farligste fugl. Som ikke google Cassowary, du blir veldig skremt. Nei, det veldig skummelt, så vi anbefaler egentlig å bare gå rett på Spotify eller et eller annet, eller til lokal platebutikk kanskje, og kjøpe Cassowary. Ikke google den, for da kommer det bildet av en Cassowary, og den ser sånn her ut. Verdens farligste fugl det altså. Verdens farligste fugl. Men, tilbake til Cassowary-artisten, så jo dette her en plate som veldig sånn tidsmessig riktig med mye sånn sjangerblanding med liksom soul funk jazz landskap og vi fikk assosiasjoner til Tyler the Creator og Thundercat og hva var det siste jeg sa som var så treffende? Oh, det var sikkert veldig smart. Ja, det var råsmart, men dette her var helt seriøst meget bra greier. Altså. Ja. Så det her kommer vi tilbake til. Det lov å gjøre alt mulig bare for at man kan, men denne ikke ny. Defenders of the Faith med Judas Priest, hvorfor kommer den? Jo, den er ikke ny, den men hvordan gjør du hvis du skal handle bruktplater på nett da, Andreas? Skal vi spørre Eirik om det? Vi snakker litt med Eirik om bruktplater på nett. Gå gjennom det ovale vinduet, og så lar vi Eirik fortelle om bruktplater på nett. Hallo. Det ingen tvil om at Big Dipper selger brukte plater på nett fungerer helt suverent. Alt går som smooth. Likevel så tenker vi at det en fordel at vi minner om et par ting. Det at når dere skriver kjøper I tråden under selve bildet hvor objektet ligger, så det viktig at dere vet at dere registrert som kunde, at dere har et kundenummer her. Dere behøver ikke oppgi kundenummeret, men dere må ha det, så vi finner dere, for vi må lage en ordre på det. Og når dere betaler med Vipps, så det knallbra om dere skriver I meldingsfeltet på Vipps-appen hva dere har kjøpt.
Det gjør det mye lettere å finne tilbake til dere etterpå. Det det aller viktigste informasjonen I denne videoen her. Vi har likevel lyst til å vise litt av det som kommer I neste runde nå, og det en repress av denne herlige Glastonbury Fair-plata. Tre hjelper med artister som Bowie, Mark Bolan, Brinsley Schwartz, som jeg elsker, Mighty Baby, Pete Townsend, Bowie, Hawkwind og enda mer, og Edgar Broughton Band. Kommer snart. Og så har vi mer av vanlige ting, så det her jo ikke bare dyre ting vi legger ut, det helt middelsprisa godbiter. Så men den røde tråden, det som fellesnevneren her, at det pene ting, kvalitetsting. Veldig få av de objektene som handler på Big Dippes eller bruksplater på nett dårligere enn VG+. Det skal egentlig ikke være dårligere enn excellent. Så handle med trygghet, det må være stikkordet. Fine greier. Dere har oppført dere som engler til nå, kjære bruktkunder, og jeg regner med at det vil fortsette. Vi ses. Var det informativt? Det var ikke så vanskelig heller. Nei, det var ikke så vanskelig. Det fullt trøkk I Eiriks bruktavdeling på nett. Et sinnssykt trøkk. Det det. Og det også fullt trøkk på Adults nye plate. Mm. Electro-clash-gruppa fra Detroit, Michigan, som ute med en ny skive. De har holdt på da I 20 år. Følte du deg voksen nå, eller? Nå vi voksne. Elektroklasjen 20. Elektroklasjen mer enn 20, tror jeg. Men, ja, men uansett, Adult, de låter jo fortsatt sånn 80-tallet med litt sånn synter og litt punkrock-elementer. Drøy levestift og opprevne nettingstrømper der. Perception of Deception. Tao and the Get Down, Stay Down. Tao and the Get Down, Stay Down. Hun har gitt ut et par platter før. Mange platter. Seks platter nå, tror jeg. Seks platter, ja, det sinnssykt. Ja, fem platter, kanskje. Hun sprenger, hva heter det, akkorden. Og også litt sånn synt-basert, følte vi ved første lytt her. Ja, nye indie singer-songwriteren sånn. Paradise Lost har gitt ut 16 eller 17 album. Mm. Det klarte jeg ikke til å bli klok på her, men... Men nå det også en ny plate. 7 death metal album og 10 goth-vennlige plater. Ja, dette vel en slags hybrid. Det finnes også en boks. Oppi boksen så følger det med Paradise Lost coasteret. For det en ting som irriterer death metal gotheren, så det å få sånne ringer på kaffebordet sitt. Og det kan du nå... ja, det virkelig muligheter for å få bukt med. Det det verste. Ja. Låten her handler om det også. Hope Dies Young handler om det. Ending Days. Det handler om... Ringer på kaffebordet. Alt handler om det. Mm. Deep Focus en norsk duo med Daniel Mai Grønvold, som vi kjenner fra Moon Relay, og Kyrre Låstad, som kjent fra Trondheim Jazzorkester, og som trommisen til Jenny Wahl gjennom mange år. De har laget et liksom improvisert instrumental album der jeg tror de improviserer rundt satte temaer. Det noen temaer inn der også. Det noen temaer inn her, definitivt. For dette folk som har leflet med Hubro-selskap før, og der ser du utrolig mye rart. Absolutt. Det litt ganske Det ikke typisk Hubro, eller altså typisk Hubro-musikk, det ikke noe som men det også elementer av støyrock og sånne type ting I det da. Ja. Veldig, hørtes veldig kult ut. Rock. Deep Focus. Shelby Lynn, hun... Velkommen tilbake, Shelby Lynn. Velkommen tilbake, Shelby Lynn. Hun jo en gjenganger her I butikken vår. Alle kjøper den platta der hun gjør Dusty Springfield-låter. Mm. Som jeg aldri husker hva heter. Men uansett så jo hun en sånn premissleverandør av... sjelfull, velprodusert... hvor mange har jeg sagt velprodusert nå I løpet av denne... 3-4 ganger. Spol tilbake. Ja. 11. Ja. Dette jo sånn håndverksmessig fra øverste hylle. Hun har med seg Ben Montaigne på tangenter, og det bare utrolig lekkert å høre på. Fine låtelager også. Tror denne platen har fått litt sånn middelst kritikker, men jeg synes den var veldig, hørtes veldig fin ut. Produsert selv. Ok, Wildlife suger inn Kina og blir signet av Little Steven. Ja. Kan du så det? Nei. Ok, jeg kan det. Dette var ganske friske saker til å komme fra, eller som kommer fra Wicked Cool. Nei, dette er... Alle band som utgis på Wicked Cool jo tidenes beste band, I hvert fall akkurat der og da. I hvert fall
Okay. Little Stevens hode. Ja. Så akkurat nå så det sannsynligvis favorittband til Little Steven. Og det var for så vidt forståelig, for det var jo utrolig sånn festblanding av garasjerock og skandirock og... Litt sånn White Reaper, men ikke så bra låter. Men Def Bang & Bung Mange flotte riff inni her, altså. Riff og rama. Synes jeg. Dette kan de. Dette kan de. Skandirocken har blitt amerikansk den nå. The Used kan sin emo-rock, og ute med ny plate. De har med seg gjestartister. Ja. Men gjestartisten nesten utelukkende fra Blink 182. Ja. Det litt spennende. Spred dem på forskjellige låter. På forskjellige låter. Ja. Ja, det emosjonell punkrock, dette her. Det det. Mm. Svære de også. Lorenzo Senni. Han sitter, han har hjemmekontor, og der lager han musikk, og det bra for han italiener da. Han visst nok en straight edge fyr, som har observert rave-scenen litt som på avstand, og gjort seg sine egne betraktninger om hvordan rave-musikk skal låte. Han har ikke vært ute og danset så mye og sånn, og derfor så bruker han heller ikke noen form for rytme I den musikken her, eller, altså, eller ikke rytmeinstrumentet, trommer og sånne type ting. Det kun synt og programmering, og det veldig rar, litt sånn. Ganske... Hva var det vi snakket om her da? At det låt som Moondog som blir spilt på en Amiga Moondog spilt på en Donkey Kong Junior ja, eller... ja. Litt sånn veldig... og også elektronikaheltene I Plaid De har også litt det samme Og det skal han ha, for det ikke lett fått til veldig, veldig fint Da må du fortelle meg om, hvorfor skal alle ha denne platta her? Thomas Newman 1917, det var ikke et spesielt godt år Nei. Men Thomas Newman har laget filmmusikken til det. Flott. Til filmen da. Her krig. Her har vi noe kjempetøft. Dette Magnums klassiske platte Kingdom of Madness 1000X på sølvfarget vinyl. Dette da reutgivelsesavdelingen vår. Denne uka det mest fokus på ny musikk. Ja. Ikke så mange reutgivelser. Men en reutgivelse til før vi tar helgen, og det Nightmares on Wax sin Smoker's Delight. Det en platt som mange har hatt karantene, selvpåført karantene Dette til. Dette karantenemusikk deluxe, vet du. Ja. Innemusikk. Innemusikk. Veldig fint. Takk for oss. Hør masse på musikk. Kos dere. Sjekk ut podcasten til Jerngrep og sånne ting. Gjør det. Og takk skal dere ha for at dere... Det var en fin 17. mai. Ja. Klart! God helg.